så var vi fremme ved Paul McMoon gjestegård, vår base for oppholdet ved Tanaelva. Det var nå bare å finne frem utstyret og få på seg klærne, for nå ventet en midtsommer drømmenatt i midnattssolens rike. Nå har vi veldig slapp brems, da. Ja, men hvis jeg får spenne deg litt grann før deg. Vent litt. Vent. Skal jeg få spenne deg? Så, nå gjør han ikke. Oho! Jag hade ett napp. Ja. Ja. Vad spännande. Det var lite sol att komma upp. Det var Peter att det här var. Var det? Det här bakpå. Ja. Är det hårt? Ja, det är skit. Kallt? Var det lite? Vad sa det han i boen att det var? Så varmt. Ja, det var det. Det var otroligt spännande, vet du. Det är inte det. Och vad ska vi göra? Här kan det.
Du. Ja da! Å, så vakker! Sier dere gutta, sånn skal det største laksen jeg har tatt i Norge i alle fall, og tanalaks, min første tanalaks. Jeg tar 2 timer i Tana. Hold den litt høyere, så vi kan se igjen. Jeg kan begynne å bli slitt nærmere. Det er tungt! Skal ta vekk deg på en greie? Kom igjen! Det er for fint. Jeg tror den er 9,5. Jeg er tung. Det er 9,5. 8,5. Fortell. Nei, jeg synes den er tung. Jeg tror kanskje du, men du, altså, hvis den vekta er riktig, er den over 10? Da er den over 10. Skikkelig tanalaks. Tatt på vekta nå, 9,1 kilo, så... Nå er vi fornøyd.